Yo boys, ny video, nye muligheter. Vi tilbake, vi skal spille litt 2v2. Gå litt opp i rank der. Har mekket meg en ny bil også, for så vidt, som ganske... Ganske nice. Sikkert ingen som liker den, men jeg liker den, så da går det fint. Skal vi play... Eller vi møter Seasonix og Stolly. Seasonix som er i den... Middle East... regionen. Det er der han har den RLCS 21-22 Regional Finalist. De har spilt Sandrock i finalen, tror jeg. Eller i en av finalene, i hvert fall. Så det ble et vanskelig nok game. Se om vi kan få noen dubs ut av det, lel. Har jo byttet til... Hva er det for noe? Cross Dead Zone eller noe sånt, tror jeg heter det. Jeg er litt usikker. Men det var tipp om at det skulle være nice. Så da... Det er så nice at vi bommer den. Passer. Vi har så kontroll. Det er ikke noe problem, dere. Cirka. Skal vi jo for så vidt... Jeg spiller inn her samme dag som vi kommer ut, så... Vi skal spille... Eller vi har spilt Wrestle i dag. Kan jeg se frem i tid, da? La oss si at vi vant... Eller... Vi vant... 4-1. Ja, da er det vi. Vi tar en sånn seier. Får vi se om det blir riktig, det hadde vært sykt kødd om vi har tapt 4-0 nå, men... Nei, vi får se. Vi får se på gamene her først, om vi klarer å vinne dem. Vi tar ett game om gangen, som alltid. My bad. No problem, my friend. Åh, nå... Burde jeg skjønt det. Det er... Jeg bommet da. Jeg bommet da, så da er det even. Even, Steven. Ok? Sure. Man pika som faen, ok, det går bra. Nice, smooth. I mean... Keeperen var balla, men altså, nice, good for det. Catch han off guard, så. Bare en, bare. Fokken på mål. Ta bussen, og så bare går vi tilbake. That's fine. Bare sveve over, altså, foran målet. Sånn at han ikke kan få en touch, eventuelt. The little dude, 37, han er... Dabben, han våkna på god foten, jeg. Bumpen bare. Får vi gratis pall. Vi burde ha han, men litt usikker. Vi får ikke blokk. Jeg pranket han, men... Ja, det er mål. Nei, det er ikke. Vi pincher han. Any pinchers? Ånn. Det funker. Nei, det gjør det ikke. Det er jækla gnomert. Faen. Hadde den ikke bømme meg, så hadde jeg kunnet challenge da. Det hadde blitt litt likere, for da hadde måttet blitt en 50-50 i en annen plass. Og det er mest sannsynlig ikke blitt mål, men... Det er mål. Litt dum. Gå for bussen her. Men... Pointet at det er såpass... Såpass raskt, og egentlig ganske hardt skudd. Litt bad bag. Kanskje ikke jeg får mid. Ok, det funket. Nice. To sek, jeg må sjekke. Jeg fikk en melding her. Fikk ikke vi se replayen da, men vi så jo hvordan det var først, så det er ikke mye å si. En mot en. Skjønte. Faen. Ræva. Ræva kjøttkak.
Altså, du ser jo at den går for... det er to ganger! Jeg burde ha skjedd det, men det er jo mest han bak, da. Da ligger vi under, plutselig. Snudd fort, det. Men jeg kan snu like fort andre veien igjen, så vi får bare... jobbe på her. Go, little dude. It's your birthday. Gonna party like it's your birthday. Ah. Prøv å få bussen. Jeg har vært tabba ut av noen. Nice. That's fine. Ja, yeah, nå går det. Bare flikk igjen. Får se frem et eller annet rart. Jeg er nikker på barn. Bare legg den ut. Sånn som den gikk for bumpen, så ville jeg ikke bli demma. Da hadde det eventuelt blitt mål. Vi bare har lav, hvis den prøver å gå under. Det så ikke ut som han hadde... Nå... Det er tangerubakken, det. Han pika i sted, og så nå... reverse piken. Det er nært mål, det. Det er sikkert mål til dem. Skala fra 1 til 10. Tipper mål. Ok, nice. Teammate! Any teammates? Ok, nice. Det var litt kløende der da, men... fikk akkurat nok kraft på den til å gå forbi den. Ah, jævler. Nei, jeg vet ikke. Ja, den der er jo noe ekstra, da. Det er jo litt dripp. Nå ble vi megapissa. Oi. Det er mål. Nei, ja. Nei, men... det får gå. Første game. Revva kjøttkak. Det neste får vi satse på å bli litt, litt likere i hvert fall, og så tar vi bare derfra, så vi hopper bare rett inne. Bra. Vi fikk Stratos. Ah, god sjokis. Det er nice. Mot Funox og Kagami. Skulle ha trengt seg en Stratos nå. Vart nice. Challengen. Får den til å flikke sånn at Stratos får den. Jeg bare tar den. Han ser jævlig awkward ut, så. Barne rundt den, kan vi prøve å droppe henne? Det er det som er problemet ofte, er at man er sånn halvaggressiv, i stedet for å være normalt aggressiv og faktisk ha de ballene som kommer inn. Så er man pass, eller sånn, man vil ikke helt, men man føler man må. Da blir det bare revet, enn de må score. Det er litt shit, men det får gå. 1700, kan ikke forvente alt. Nå er jeg 1900 selv, da. Free air dribble. Åh, flipper C. Åh, så tar han inn. Ja, revet skutt. My bad, brother. Any doublers? Any fakers? Ikke inn. Vente bare. Åh, jeg hadde dobben. Det hadde ikke han, da. Det var en lucky. Bare prøv å få en blokk. Det er egentlig aldri dreng. Venstre. Venstre, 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 en okse. Åh, nå. Any cringers? Vi skjedde å få den, så vi venter bare på veggen. Ikke inntrag, jo, det er inn. Nice. Prøvde å skyte. Trudde jeg bomma. Men jeg traff. Nice. Det er ganske enkelt å lese den, hvor den kommer til å komme, men... skjer det med en gang han begynner å ta ballen at man kan vinne på veggen. Eventuelt få en gratis ball, så... vi pønner ikke den. Det er nice. Det er noe av dyr.
Og ikke panikke. Ganske viktig de situasjonene der. Når det egentlig ikke er muligheten for mål, men den er ganske awkward rett foran mål. Fort gjort å få litt panikk. Sånn som nå, for eksempel. Men det er egentlig ikke så farlig så lenge du ikke stresser med å må hitte ballen med en gang og få den bort. Det er ofte man er i defense og ballen er... Gud Jesus. Men at ballen egentlig ikke er... Eller den er i farlig posisjon, men de kan ikke gjøre noe. Men lel så føles det ganske awkward. Det er unlucky. We go next. Prøv å få busen. Hvis vi får den, så blir det automatisk farlig. Hallo? Du tok busen, kompis? Alpaka. Oi, oi, oi. Det bør være mål. Nå. Tilt! Det blir ikke vær lov en gang. Å være så ræv. Det er sikkert norsk å være gøderen her da. Det er så typisk, gutter. Så får vi dette rett imot. Lukter comeback der. Eller... Kanskje. Kanskje ikke. Må vi prøve det. Yeah, it works. Bare gå for ballen. Gå for ballen! Hello! Nice. Bare tapp en opp, det er alt vi trenger. Tapp en opp, og så går vi for en demo. Blokken sånn at den blir veldig awkward i det han hopper av. Easy mål for the boys. Ok. Det er ikke så ille. Kan vi få motsatt? Ok. Det gjorde vi ikke. Men, det funker. Vente på mid. En sånn lumpball som ikke går noe plass. Øyne vits, dere. Jeg gjenner å gå for den, så... Vi bare lar den. Det må være han Bjørn Terje i Tangerudbakken, dere. Det må jo være. Han er jo bedre enn å være. Det er null bus, og får liksom ikke gjort så veldig mye. Sånn, din ball, så gjør du noe fornuftig. Ikke sant? Ikke sant? Ja, dere var ikke da. Go, Charlie. Vi må ha to mål, kompis. Måtte prøve. Fikk ikke helt etter planen. En til. Gud hjelpe! Nært. Faktisk en decent pass. Bumpe. Det er rip. Rip med... no. Det er GG. GG og GG, så god kveld og hive hai og... Satser på at i hvert fall Telia-ligaen blir bedre, som sagt. De fleste vet sikkert hvordan det har gått der, av dem som ser på videoene, så... Hvis ikke, gå inn på Rocket... Det heter vel RL Norway på Twitch. Der går alle Telia-ligaen-kampene fra hver torsdag fremover nå, så... Kom inn og se deg inn. Og så håper jeg likte videoen. Like og subscribe, og så snakkes vi igjen i neste.